Mohammed el-Omrani, født 1995, Al-Ansar. Gaza, den varme favnen med helvetes hete. Skrekk, frykt, død og ødeleggelse. Men denne gangen var vårt område trygt. Hver gang okkupasjonsmaktene går til angrep, tar de oss først. Men denne gangen så det ut som de var lei av vårt område og ville ha en forandring, så vi var heldige. Jeg brukte å tilbringe hele dagen i en stol mens jeg så på folk som løp inn og ut av husene sine nærmest grensen, slepende på eiendeler og på sine sønner og døtre med kursvest over. Noen av dem bar barna sine på skuldrene, og andre bar mødrene sine på ryggen. Hvor de hadde tenkt seg, ikke godt å si. Å skvise sammen hele Gaza på et bittelite område. Etter hvert flyktet flere og flere unna dommedag fra steder nærmere og nærmere oss. Jeg sa til fatteren, hva skjer? Er det vår tur nå? Hvor skal vi dra? Fatteren insisterte på at vi skulle bli hjemme og sa, den som reiser fra huset sitt, reiser også fra verdigheten sin. Jeg sa til meg selv, bli her du, for du er ikke mer verdt enn andre. Og det som skjer, det skjer. Hele dagen holdt jeg meg selv i ånde med mat, og noen ganger slik jeg og søskenbarna mine har hentet vann fra vannposten i gata ca. 1000 meter unna huset. Vi brukte å sitte på med eselbongene til Sabri, han og broren brukte å komme til oss for å hjelpe til. Hele veien la han ut om sine heldemodige gjerninger og om hesten sin, og om hvordan han planet å dra ut i ødemarka og drive fuglejakt med sprettert. Jeg har aldri hatt en sprettert. Jeg synes spretter til det er skremmende. Men historiene var fine. Og i de dagene holdt de redselen vår på avstand. Vi pratet slik at vi ble mindre skremte av å være ute i gatene. Når dagen var omme og natta kom, kunne vi si natten har kommet med alle sine bekymringer. Vi greide ikke engang å sove. Jeg pleide å duppe av i 15 minutter og deretter ligge våken i 3 timer. Hvordan greier man å sove når man som helst kan bli bombet? Vi ligger bare i sengen og venter på skjebnen vår. Noen ganger ser jeg et stykke av himmelen fra vinduet mitt. Og jeg ser at verden er så rød med brann og røyk overalt. Og jeg spør meg selv. Hvordan kan resten av verden slå seg til ro med at vi lever i et slikt inferno?